her. Det kommer den såkalte brannpumpesystemet, kan dirigeres alle veien. Sette en slange inn i det. Kan man sprøyte så mye man vil. Kan kjøre rett i de leilighet med det, også hvis det brenner, sant? Enkel kan stå sånn på lastevin som man gjør og styr. Vattentank skal det også være med. Bestiller den på sånn hos Volvo, så er den bare elegant det går. Se på den solis her. Brannslang inn i det. Kan stikke langt farlevål inn i leiligheten. Ja, se du. Med en liten kammer på. Ja, med jammer kammer på, så kan man se. Hva som skjer i leiligheten. Ja, det var jævlig små. Stå på styren fra lastebil eller hva som helst. Med et kammer og styr direkte inn i. Fy faen, det er ikke sensasjon. Du ser en sånn brannbil på en lå. Det bare sukker vi. En lastebil kommer snart ut. Kjører inn hva faen er vel. Stikker den i viken som er leiligheten i hus. Se på å spare folk for liv og alt mulig. Og søke direkte på plass. Har som faen, tenker du.